فقد أخرج الإمام البخاري رحمه الله تعالى من حديث أنس رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله وأن يكره أن يعود إلى الكفر كما يكره أن يقذف في النار. Şaretin Rabbi Allah Subhanahu ve Taala Şar Müslimer i Sahih al-Bukhari i denne viktige hadissamlingen som er den boken som ulama rahimahullahu ta'ala al-ahya minhum wa hafiza al-amwat minhum wa hafiza al-ahya minhum mot Allah Subhanahu ve Taala bevare vår lærde og ha rahma over de døde blant dem. De sier at dette er den mest autentiske bok etter boken av Allah Azza wa Jal. Kjære muslimer, jeg skal leve med dere med et viktig tema. Og dette temaet er et spørsmål vi bør spørre oss fra tid til tid. Og det spørsmålet er om vi elsker Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hvordan står det til med vår kjærlighet til Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hvordan står det til med vår kjærlighet for Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam? Fordi sannelig det å elske Allah subhanahu wa ta'ala, og det å elske hans sendebud Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, det er søylen av selve islam. Hvis denne søylen er skadet, så vil islam, din islam være også skadet. Hvis denne søylen er svak, så vil du oppleve at din islam er svak. Og hvis Gud forbyr det, måtte Allah forby det, hvis denne søylen skulle kollapse, så vil hele islam kollapse også. For islam, Allah subhanahu wa ta'ala, å elske han azza wa jal, og å elske den han har sendt for å fullføre hans religion, og for å være det beste menneske som han har skapt, og for å være den beste profet som har blitt sendt, og det beste sendebud som Allah Azza wa Jalla har gitt et budskap for å dele med mennesker, og det er ingen andre enn Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Vår kjære profet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sier i Sahih al-Bukhari, hadith som er 16, som jeg leste i sted på arabisk, han sier thalathun, tre ting, man kunne fihi, hvis du har disse tre tingene, wajada halawat al-iman, du skal smake den gode smaken av iman. Slik når du smaker noe godt, du har en bra opplevelse. Iman også har denne bra opplevelsen. Iman har en slags sødme, iman har en slags søthet, som bare blir sterkere og sterkere jo mer du elsker Allah Azza wa Jalla og hans sendebud. Så profeten sallallahu alaihi wasallam sier med andre ord, hvis du virkelig vil oppleve og du vil smake halawat al-iman, hvis du vil smake hvor søtt iman smaker, da må du nummer en ha an yakuna Allah wa rasuluhu, at Allah subhanahu wa ta'ala og hans sendebud sallallahu alaihi wasallam, at Allah og hans sendebud, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, at du skal elske Allah subhanahu wa ta'ala og hans sendebud sallallahu alaihi wasallam mer enn alt annet. Altså Allahs kjærlighet og kjærlighet til Rasulullah sallallahu alaihi wasallam skal komme før alt annet. Og kjære muslim, hvis du spør, og jeg spør, hvordan kan vi oppnå Allahs kjærlighet? La oss starte med en ting, og det aller viktigste. Det å elske Allah subhanahu wa ta'ala. Hvis vi skal oppleve den søte smaken av iman, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sier at vi må elske Allah azza wa jal først og fremst mer enn alt annet. Og hvordan oppnår vi det her? Jo,
Det første steget for å oppnå Allahs kjærlighet, kjære muslimer, det tilhører alle sammen, både kjære foreldre som var her, dere som har sendt deres elever her til Iman Sommerskolen, og dere elevene som går i klasse A og B og C og D og E, hør godt etter, og alle muslimer her. Hvis du vil virkelig elske Allah subhanahu wa ta'ala, det første du må gjøre er å øke din kunnskap om Allah subhanahu wa ta'ala. Ja, mange av oss, kjære muslimer, vi har en veldig svak kunnskap om Allah, og derfor vår kjærlighet er ikke så sterk. Det å vite hvem Allah subhanahu wa ta'ala er, kjære muslim, det er ikke bare det å innse og vite at Allah er skaper, at Allah subhanahu wa ta'ala er den eneste som du skal tilbe, men du må forstå og du må kjenne til mer detaljer om Allah subhanahu wa ta'ala. For jo mer du vet om Allah subhanahu wa ta'ala, jo mer du vil du elske Allah subhanahu wa ta'ala. Og en av de beste måtene å kjenne Allah subhanahu wa ta'ala, det er å kjenne hans asma'ul husna, å kjenne de hellige, disse vakre navnene som Allah subhanahu wa ta'ala sier i Koran, وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدُعُوهُ بِهَا. Allah subhanahu wa ta'ala har de vakreste navn. Allah subhanahu wa ta'ala, han er al-alim, så du må vite hva al-alim betyr. Allah subhanahu wa ta'ala, han er al-kabir, så du må vite hva al-kabir betyr. Allah subhanahu wa ta'ala er ar-Rahman, du må vite hvem, hva betyr ar-Rahman, og hvordan kan jeg se spor av ar-Rahman i det jeg ser foran meg. Allah subhanahu wa ta'ala er al-Ghafur, du må vite hvem, hva betyr al-Ghafur. Allah subhanahu wa ta'ala er ar-Razik, du må vite hva ar-Razik betyr. Allah subhanahu wa ta'ala er al-Wahhab, du må vite hva al-Wahhab betyr. Allah subhanahu wa ta'ala er dhul-jalali wal-ikram, for at du skal virkelig elsker Allah subhanahu wa ta'ala, selvfølgelig så må du vite hvem er dhul jalal wal ikram, og hva betyr det at Allah azza wa jalla er dhul jalal wal ikram. For mange av oss kjære muslimer, vi kan lese al-Fatiha, og hva er al-Fatiha? Al-Fatiha som er den viktigste sura i Koran. Al-Fatiha som når Allah subhanahu wa ta'ala åpenbarte al-Fatiha til Muhammad sallallahu alaihi wasallam, og idet Jibril alaihi salam kom ned fra den syvende himmel til sjette og femte og fjerde og tredje og andre og første, og inntil han gikk til denne verden, og han gikk til den arabiske halvøya, og inntil han gikk til Makka al-Mukarrama al-Musharrafa, og inntil han så Muhammad sallallahu alaihi wasallam foran seg, før han sa dette er det Allah har åpenbart, han sa til Muhammad sallallahu alaihi wasallam, å Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abshir bi nuraini, å Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, for den gode nyheten. Gled deg, å Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, få den gode nyheten, å kjære profet, bi nuraini, over to lys. Allah subhanahu wa ta'ala skal gi deg nå to lys. Lam yu'ta ahadun qablak. Disse to lysene, ingen har blitt gitt disse to lysene. Altså denne åpenbaringen som du og Muhammad sallallahu alaihi wa sallam skal få, det er en så spesiell åpenbaring. Det er en så unik åpenbaring at intet sendebud før deg og Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ingen profet før deg og Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, har noen gang fått en lik åpenbaring. Og hva var disse to lysene? Hva var disse to lysene som Jibril alaihi salam sa til Muhammad sallallahu alaihi wasallam at han skal glede seg? Og han sa til han, ja Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abshir bi nuraini lam yu'ta ahadun qablak. Og disse to lysene var hva? الفاتحة فاتحة الكتاب ده سورة الفاتحة وخواتيم سورة البقرة ودي تو سيستة وشناء في سورة البقرة. So det jeg sier er et eksempel, kjære brødre, så vi kan kjenne igjen, og søstre. Al-Fatiha, som er denne viktige sura av Al-Quran. Hvor mange av oss og våre barn som vi har med oss, måtte Allah bevare våre barn, si amin. Hvor mange av oss og våre barn forstår hva Al-Fatiha betyr?
Spør deg selv. Al-Fatiha, når du står i salat, hva får du ut av Al-Fatiha når du leser Al-Fatiha? For mange av oss, det er bare rutiner. Det var som om vi er en robot. Yani salat har blitt en så fast rutine at du tenker ikke å til og med å tenke, hva skal jeg lese etter Al-Fatiha? Automatisk kommer Qul huwallahu ahad. Det er som du har programmert Qul huwallahu ahad, enten hvis ikke Qul huwallahu ahad, hvis det blir en sånn der systemkrasj, så er det Al-Asr. Hvis ikke Al-Asr, Al-Kawthar. Yani hjertet er ikke helt med i det hele tatt, mens Al-Fatiha er denne åpenbaringen som når Jibril kom til Muhammad sallallahu alaihi wasallam, før han i det hele tatt resiterte Al-Fatiha til han, han sa til Muhammad, denne wahi, denne åpenbaringen, du skal nå få ingen profet. Du kan telle fra Adam alaihi salam, gjennom Idris alaihi salam, og Nuh alaihi salam, og Ibrahim alaihi salam, og hans to i hans slektstre, og så deles i to grupper. Ishaq sine etterkommere og Ismail alaihi salam, som du og Muhammad sallam er en del av. Ingen profet, ingen sendebud har fått noe lignende. Så hvis Jibril alaihi salam, kjære muslim, hvis du er med meg, hvis han sier dette om Fatiha, hva sier det til deg hva Fatiha innebærer? Det er en mektig sura. En så mektig sura at hver raka'a i salam må inkludere Al-Fatiha. Men igjen, spørsmålet er, hvis vi vil oppnå Allahs kjærlighet, så må vi først lære om ham. Og en av de beste sura som beskriver Allahs storhet, det er suratul Fatiha. Aqulu qawli hadha, wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin, fastaghfiruhu, fa innahu huwa al-ghafurur rahim. فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين اللهم اغفر يا رب رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على محمد إمام الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد سشار مسلمير ياي قائت لي تكسمبل Et stort eksempel, egentlig, på at vi må gjøre noe med vår kjærlighet for Allah Azza wa Jal. Hvorfor er denne kjærligheten så svak? Når Allah fra Al-Fatiha helt til suratul Nas snakker bare om seg selv. For det meste. Allah subhanahu wa ta'ala, hvis du vil oppsummere, hva er hele budskapet? Hva er hele budskapet? Hva er kjernebudskapet i Koran? Det er å gjøre leseren kjent med hvem er Allah subhanahu wa ta'ala. Og jeg sa, kjære muslimer, hvis vi ser på suratul Fatiha, som både vi og våre barn måtte Allah bevare oss og våre barn, amin. Vi kan denne sura. Men spørsmålet vi må spørre oss, hvis vi virkelig vil styrke vår iman, og kjærlighet for Allah Azza wa Jal, hva er det vi forstår fra suratul Fatiha? Og suratul Fatiha, den er ifølge ulema av Koran, den delt i to deler. En del er om Allah subhanahu wa ta'ala, den andre delen er dua for oss, som vi spør Allah Azza wa Jal. Så tenk med meg, kjære muslimer. Når du leser og resiterer og du sier, du starter suratul Fatiha og du sier Bismillah, du sier i Allahs navn. Og Allah subhanahu wa ta'ala beskriver seg selv deretter med to navn. Ar-Rahman, Ar-Rahim. La oss stoppe her, kjære muslimer. La oss stoppe her for i selve Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadde vi virkelig forstått Bismillahirrahmanirrahim, den i seg selv, dette verset i seg selv, er nok for å fylle vår hjerte med iman.
För Allah subhanahu wa ta'ala säger att när du nu startar att läsa hans bok, du säger jag läser i Allahs namn. Med andra ord, med Allahs hjälp läser du Koran. Med andra ord, därmed Allahs hjälp du klarar att göra allt det du klarar att göra. Hade inte det varit för Allahs hjälp så hade inte du gjort något i det hela taget. Det är i sig själv att inse att faktiskt en var god gärning som du utför i ditt liv, en var god ting som du får till i detta liv, det är tacket vare Allahs hjälp. Är inte det i sig själv nog, kära muslim, för att du ska verkligen älska Allah subhanahu wa ta'ala, att Allah subhanahu wa ta'ala med hans hjälp jag har pyggat suratul Fatiha. Att Allah subhanahu wa ta'ala via hans hjälp idag har gjort istighfar. Att Allah subhanahu wa ta'ala via hans hjälp idag har bett fajr. Att Allah subhanahu wa ta'ala via hans hjälp idag har bett zuhur och asr och maghrib och isha. Och via Allah sin hjälp, Allah subhanahu wa ta'ala har gett mig möjlighet till att uppdra mina barn. Och via Allah subhanahu wa ta'ala sin hjälp, Allah subhanahu wa ta'ala har gett mig en risk, en jobb till att gå till. Och så kan du fortsätta och tänka, vad Allahs hjälp jag har fått, vad Allahs hjälp jag har klarat, vad Allahs hjälp, och du klarar, okej, du klarar inte att sluta. För du inser att faktiskt var minsta bevägelse i ditt liv, var minsta uppnåelse i ditt liv, var minsta gode i ditt liv, allt det här är bismillah, det tacket var Allah azza wa jalla, Allahu akbar. Kära muslimer, är det med mig? Mashallah. Varför eleven är med mig? Mashallah. Alhamdulillah. Barn är med, föräldrar är med. Icke snack. För det är inte lov. Men barnen, mashallah, svart för oss. De är med. Mashallah. Så kära bröder och systrar. För att avsluta. Vi har reflekterat över en del av basmala. Bismillah. Att vara och tänka på bismillah, se vad som har skett med dig nu i de få minuterna jag snackat om bismillah. Har inte din kärlek för Allah ökt? För när du nu ska gå hem, pröv igen. Sätt dig ned och tänk, vad Allah ser vad du har fått till i livet. Och se mig därefter, så har inte din kärlek för Allah subhanahu wa ta'ala ökat. Och visst jag hade fortsatt kära muslimer med att fortälla vad vi kan uppnå och reflektera över Ar-Rahman. Vem är Ar-Rahman? Och därefter skulle jag fortsätta och snacka om vem är Ar-Rahim? Och därefter skulle jag fortsätta och snacka om vad betyder att Allah säger Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Och därefter fortsätta och snacka om Ar-Rahman Ar-Rahim. Och därefter fortsätta och snacka om Malik Yawmiddin. Och därefter avflyttar vi och se att Allah subhanahu wa ta'ala han ger oss ett väldigt viktigt budskap i det han säger Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Visst jag skulle gå i dypten, vi skulle aldrig ha blivit färdig. Och alla vi kanske vi hade besvimt av att bli överväldet av så mycket vi har fått från Allah. Och så mycket Allah har älskat oss, ska vi inte då älska han tillbaka? Mashallah, igen. Det är bara vi måste snacka till Juma för det här går inte. Så kära bröder och systrar, vi ska inshallah ta'ala fortsätta. Och sen närmare, vad kan vi göra för att öka vår kärlek till Allah subhanahu wa ta'ala? För det är själva drivkraften, det är själva motorn vi tränger för att kunna i det hela att fortsätta och följa hans ord och hans bok och sunnah till Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfirna dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina. Allahumma arzuqna hubbak. اللهم ارزقنا حبك اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه اللهم فرج همومنا وهموم المسلمين اللهم نفس كروبنا وكروب المسلمين اللهم فرج عن أهل غزة اللهم فرج همومهم اللهم نفس كروبهم اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم اللهم كن لهم ولا تكن عليهم اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومعينا وظهيرا اللهم فرج عن المسلمين في اليمن وفي أفغانستان وفي السودان وفي الشام وفي باكستان وفي كل مكان اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم ارحمنا
ارحمنا وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع مجيب الدعوات. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.